Jeg gleder meg virkelig til møte her i kveld. Og jeg kan ønske dere alle hjertelig velkommen til møte og hjertelig velkommen til Tor Kristiansen som skal tale Guds ord i kveld. Og jeg har kjent en glede i mitt hjerte med som har gått rundt i leiren her og pratet med en del unger. Og mye de observerer hva som skjer i møtene her, det skulle dere bare visst. Jeg sa borte her og snakket med noen ungdommer, og så sier jeg til henne, er det åndstøpt? Så sier hun, nei, hun vet ikke hva det er, sa hun. Sa ene jenta til meg for å peke på hverandre, så sa hun, det vet hun ikke, sa hun. Hun er ikke frelst, hun er ikke sånn som oss. Og jeg sa, så sitter der en ung gutt ved siden av henne, nå må du forklare deg, sa han. Og så fikk jeg forklart dette her, men der sitter så mange unge mennesker i møtene, og jeg forventer at Jesus han kommer til å frelse langt mer enn det vi fatter og ber han om. Men jeg ønsker dere hjertelig velkommen til møtet her i kveld. Og jeg fikk beskjed om at det var jeg som hadde mistet høreapparatene sine. Og hvis dere noen har funnet det, så kan de levere det bak der. I med Annelise der som står der. Men jeg er veldig glad for at vi kan få lov til å samles her i det Jesu underbare navn. Og være i forventning for at Jesus han vil gjøre noe i kveld. Og jeg er veldig glad for det. Når han begynte å spille på banjo her nå, så ble jeg flyttet mange år tilbake når Håvard Andersen reiste rundt i landet her, og så spilte han på banjo og sang de glade, underbare sangene. Vi kjente det, vi som var ungdommer. Vi ble løftet opp, vi kjente det. Det er noe med det der med Jesus og friheten og lovsangen som vi kan få lov til å utdype oss i vårt innvortes menneske. Og jeg ser Halvar Hasseløy velkommen, men han klarer seg selv. Men det er veldig bra. Men jeg har bedt, når det gjelder ungdommen, så må vi ta vare på deg. Og når Gud har tent en gnist i noen, så da er jeg ute med armen med en gang. Den skal vi ha. Uansett. For det er noe som jeg gleder med mitt hjerte når ungdommen blir fylt med den hellige ånd. Og begynner å tale Guds ord med stor frimodighet. Da kjenner jeg det. Nå er vi på rett vei. Underbare Jesus. Åge, han visste at dette her hjalp for noe. Men når han så ungdommen var tent i brand, så var de med en gang. Kom her. Og begynner å... Og vi må si det, jeg snakket med Egil Stenseth, det var veldig gilt å se det. Og når jeg snakket med han i dag, så sier jeg det var veldig mye evangelister det var fra 1955 til 1965. I dag er det bare pastor. Veldig få evangelister. Det er veldig noen. Jeg har fått med Guds nåde på min gamle. Siden jeg ble gammel, så har jeg fått lov til å være med Håkon Martinsen ifra Alta, og så helt ned til Flekkefjord. Og jeg er veldig glad for dette her. Sånn har jeg fått lov til i min pensjonisttilværelse. Og derfor kjenner jeg det er en glede i mitt hjerte. Tenk å få lov til å være med på dette, og så være på Maranata-møtet. Du hører når du møter folk fra evangeliesenteret, så sier jeg er sentergutt, men jeg sier jeg er Maranata-gutt, halleluja. Amen. Jeg er så sikker på at jeg er Maranata-gutt, men nå skal vi synge sangen på nummer 29. Og hvilken nåde og miskunnhet. Hvilken nåde og miskunnhet at Gud har vist oss sin kjærlighet, hva Jesus gjorde på Golgata, en ny forvære, et evig arv, hva Jesus gjorde. Som ikke vil besegre deg.
Mange kommer til å stå undrende. Hva jeg Herren vil gjøre i disse dager. Jeg kjenner at det dytter ditt behov. Jeg kjenner din nød. Og jeg vet hva du trenger til. Men mennesker i Norges land skal få se og få kjenne i sannhet at jeg er på dette stedet, og jeg vil bruke et folk som er villig til å stille seg frem med mitt budskap i denne tid. Og jeg skal være med og stadfeste mitt ord, og du skal få kjenne at jeg skal være med deg i hvert skritt som du tar. Derfor vil jeg derfor se til meg, sier Herren, og jeg skal fylle ditt behov i Jesu navn. Amen. Gora på sentoria. Det spørs for mange i dag, hva er det som skjer? Men jeg kjenner det, sier Herren, jeg kjenner deg, og jeg kjenner hva som beveger seg i menneskene. Og derfor skal du stille deg frem i denne kveld, du som kjenner at du vil være iblant dem som vil gå min vei, sier Herren. Og jeg skal styrke dere gjennom det ord og det ånden som jeg taler, sier Herren. I Jesu navn, amen. Garabasantoria. Ja. Ja, også jeg, Herre, vil være med. Derfor stiller jeg meg frem i frimodighet, just, for at du i sannhet skal styrke meg, og du skal være med meg, Herre, i den tilstand som jeg er i. For du kjenner meg, og du vet hva som bor i meg. Derfor skal jeg, Herre, vil jeg stå frem, og du skal få kjenne at jeg vil være med deg, sier Herren. Amen. Abba, Fader. Det er litt uvant for meg, for jeg kjenner det. I møtet her på onsdag, på fredagskvelden, da kjente jeg noe som jeg får tilbake noe av de nådegaver som Herren gir. Du blir stående mange ganger og så undres. Vel, når det gjelder nådegaver til Herren, så er jeg veldig, veldig var. Men at i det møtet på tirsdagskvelden, så var det noe som skjedde i møtene her. Vi kjente at det var Gud som begynte oss å dele ut noe av sitt forrådskammer. Og derfor kjenner jeg det med stor frimodighet. Det kan gjerne være litt stusslig, men jeg har sagt til Jesus, du skal være med, uansett hva som skjer. Og derfor kjenner jeg det at Gud vil gjøre noe i dette møtet her. Halleluja, gjennom sitt eget ord og gjennom den hellige ånd. Og derfor er jeg veldig glad for at det er du som skal preke her, Tore. Amen! At Tore visste hva som bodde i meg når jeg var nyfrelst. Han tok med meg, han var på Sørlandet, og så tok han og drev med sånn kartlegging fra statens kartverket. Det første han gjorde, kom her, Agnar, så tar vi en tur til Mandal. Og så reiste vi rundt, og så var jeg med, og stusselig var det. Men du og Gud har vært med. Så jeg sier det at når han har stelt så godt med meg i 56 år, så kan han gjøre det med alle. Amen! Halleluja! Så kan vi synge sangen på 100 og... Hva er det? Jeg har ikke noe gitar eller noe ting på for neste. Ja, det er fint det. Vi skal synge sangen på 129 og så... 129. I går, i dag, til evig tid, den samme Jesus er. Erik. I går, i dag, til evig tid, den samme Jesus er. Han hjelper hver og en som er i nød. I sårede og sønder. Halleluja, halleluja, han aldrig dør igen. Han ber.
borte, Odd Leif. Men vi har savnet det. Jeg tror vi får en sang av det. Før Philip innleder med et Guds ord. Nei, jeg har hatt noen sykdommer og sliter med det, så jeg har kommet litt sent, men nå er det bedre. Så nå er vi i gang, jeg i hvert fall. Amen. Jeg skal synge en sang som er veldig gammel. Ja, den er 70 år da. Han ble skrevet i 47 i Berøa i Oslo, mellom to møter. Og jeg har snakket med en kone, hun er over 90 år. Hun var på det møtet. Hun var bare 20 år da. Og det møtet, det var så sterkt når Åge kom med den sangen, at det ble en voldsom vekkelse ut av den der sangen. Og den er så fin! Ja. Til og med et statskjerke liker den! De satt den inn i salmeboka si! Og jeg tar den i H-moll. Jeg bør ikke si hvilken sang det er. O Jesus, du som fyller alt i alle, som rik på miskunnhet og nåde er. Jeg lik Maria for din fot vil falle, for intet hviles det er skjønt som der. Min frelser kjær, ditt store navn jeg elsker. Ifra mitt hjertes dyp jeg priser deg. Så alle tvilens mørke skygger vel. Din nåde så skal gjennomstråle. Jeg er jo skjult i dine sår og vunder. Ditt ord er jo lykke for min fot. Når du meg fører inn i frelsens grunn, din hellige ånd, la ilden alltid i mitt hjerte brenne. Fyll du meg med din kjærlighet, så jeg igjen kan andre skjede tenne i brand. Jeg intet annet husker her på ferden en blott å være deg et herrens kar. At jeg skal være lys og salt i verden og lyse som en stjerne ren og klar. Du er mitt alt, og Jesus, du er livet. Hva enn meg nød, hører du min lovsang her. Du har jo himmelens herlighet meg givet. I evighet skal jeg få være. Du er mitt alt, og Jesus, hva enn meg møter du min lovsang. Du har jo himmelens herlighet meg givet, i evighet skal
Guds fred. Det var godt å høre deg, Oddleif. Takk og lov. Jeg og Oddleif har vært på mye møter sammen. Så pleide vi, da vi var på Seljord før, så pleide jeg å få lov til å bo i campingvogna til Oddleif, og da hadde vi mye fine møter. Takk og lov. Men jeg har lyst til å lese fra dommernes bok. Jeg skal innlede med det. Jeg satt her nede, og så tenkte jeg, fikk jeg for meg den sangen, så da for evig all tomhet forbi, mitt eget det segnet og falt. Og livet det blomstrer i skjønn harmoni, for Kristus som nå mitt alt. Halleluja. Så jeg skal lese fra dommernes bok, kapittel 15, og vers 12. Så lese i Jesu navn. Da sa de til han, vi er kommet hit ned for å binde deg og overgi deg i filistrenes hånd. Og Samson sa til dem, lov meg med ed at dere ikke vil drepe meg. Da sa de til han, nei, vi vil bare binde deg og så gi deg deres hånd, men drepe deg vil vi ikke. Så bandt de han med to nye rep og førte han opp av fjellkløften. Da han kom til Leki, sprang filistren imot ham med gledesrop. Men Herrens ånd kom over ham, og repen om armene hans ble som brente lintråd. Og båndene smuldret opp og falt av hendene hans. Så fant han et friskt kjevebein av et esel. Han rakte hånden ut og grep det, og med det slo han ihjel 1000 mann. Da sa Samson, med kjevebeinet av et esel slo jeg en hop, ja to, med kjevebeinet av et esel slo jeg 1000 mann. Ja, Jesus, jeg takker og priser deg at du mitt iblant oss her i dag, Herre. Takk at du skal hjelpe meg i den lille stunden jeg skal stå her i kveld, Herre. At vi kan tale inn i hjertene til mennesker i kveld, Herre. At du kan få åpenbart din kraft iblant oss her i kveld, Herre. At vi kan få en fornyelse og få lov til å stå i tjenesten for deg. Jeg priser og lover ditt hellige navn. Amen. Det som ble så levende for meg med den teksten her, det var at Samson var bundet. Og sånn kan det være med oss også. Han var bundet av to nye rep. Og da var han avhengig av at Herrens ånd kom over han. Og når Herrens ånd kom over Samson, så ble båndet smuldret opp. Halleluja. Og det trenger kanskje vi noen ganger også. Og det kan være vi har gått på møter i 30, 40, ja 50 år. Ikke vi, men noen. Takk og lov. Men samtidig så kan man kjenne at noe binder opp i livet. At man trenger en fornyelse fra Herren. Halleluja. At Herrens ånd kan komme over oss. At vi er avhengig av fornye. At Herren skal fornye oss, så vi på nytt kan stå i tjeneste for ham. For det Samson gjorde da båndet ble løst, halleluja, det var at han fant et friskt kjevebein av et esel. Og det jo ikke så mye man kan gjøre med et kjevebein av et esel. Men når Herrens ånd kom over Samson, halleluja, så brukte han kjevebeinet til å slå ihjel hele filisterhæren. Og sånn det også med Guds ord. Kommer Herrens ånd over oss, så kan vi bruke Guds ord og tale inn i menneskers liv. Da åpenbare ordet seg for oss, halleluja. Så kan vi bruke ordet i livet vårt og leve etter Guds ord. Takk og lov. Det veldig fint. Men videre så leser vi også om Samson. Så fattet han kjærlighet til en kvinne i Soekdalen. Navnet hennes var Dalila. Og filistrenes høvdinger kom til Dalila for å si til Dalila at du skal lokke Samson og fortelle hvor hans store styrke ligger. Så skulle hun få sølvpenger for hun skulle få 100 sekel sølv. Og da begynte Dalila å friste Samson. Og så sa hun til Samson, kjære, la meg få vite hvor din store styrke ligger, og hva en kan binde deg med, så en kan få bukt med deg. Og Samson svarte jo ikke på det her med en gang. Men så fortsatte Dalila. Og til slutt så sto det, da hun nå hver dag plaget han med ordene sine og trengte sterkt inn på han, ble han så lei seg at han nesten kunne dø. Og så åpnet han hele sitt hjerte for henne og sa til henne, det ikke kommet rakekniv på hodet mitt, for jeg har vært en Guds nasireer fra mors liv. Dersom jeg blir raket, viker styrken fra meg. Da blir jeg svak og som alle andre mennesker. Og sånn det også, kan det også være med oss, og jeg snakker veldig mye for meg selv også, at man begynner å leke med synden. Ikke at man lar synden ta kontroll over livet, men man begynner bare å leke litt med synden. Det kan være at, ja, jeg synes at den personen var litt morsom, så jeg kjenner at jeg skal kanskje snakke litt vondt om den personen. Det ikke så farlig om jeg bare sier det til her, for vi jo venner, så det holder det mellom oss. Eller at man kjenner, ja, jeg kan ta den ene ølen der, eller den ene røyken der, så spiller det ingen rolle. Og så begynner man å leke med synden. Og så tar synden overhånd over livet ditt. Og da står det at da grep filisteren ham og stakk ut øynene på ham. Han ble blind.
At vi må stå under salvelsen til Herren, halleluja. At vi avhengig av den hellige ånds kraft over livet vårt. At vi aldri må gi oss på det. At vi alltid må fram og søke mer. For det står om Samson, etter han hadde slått ihjel filisterhæren, så står det at han ble brennende tørst, men at han ropte til Herren, og Herren åpnet hulen i leki. Roperens kilde heter, betyr leki. Og da rant det vann ut av den, og han drakk. Og da stod det, da ventet hans livskraft tilbake, og han kviknet til. Halleluja. Så at vi må bli mer lik Samson, og rope til Herren om å få drikke av kilden med det levende vann. Halleluja. At vi kan stå på Guds ord i fremover. At vi er avhengig av en helligånds kraft over livet vårt. At vi er avhengig av å lese Guds ord. Hva er det som står? Og forsyne det ut. Halleluja. Det tror jeg på, og det tror jeg vi skal være i den siste tiden. Jeg tror vi skal være vitne for Herren. Takk og lov, alle og enhver av oss. Halleluja. At vi står på Guds ord fremover. Og at vi ikke viker en tomme. Takk og lov. Fram mot urkristendommen. Halleluja. Fremover. Så skal Herren sørge for vekkelse. Det tror jeg på. Og er du her i kveld og ikke er frelst, så må du bli frelst. Takk og lov. For det er et så stort liv. Og tro meg, jeg vet hvordan det er å være ung og kjenne på fristelsene. Og noen ganger så kan man kjenne en ensomhet. Du kan være redd for at vennene rundt deg svikter, at du står alene. Men du er aldri alene når du er med Jesus, halleluja. Han skal stå med deg. Han skal styrke deg. Han skal gi deg liv og overflod av liv. Halleluja. Så kom til Jesus. Bøy deg ved foten av korset. Og bekjenn syndene dine. Så skal han rense deg. Halleluja. Og reise deg opp og være et vitne for han. Og jeg har troen på det. Jeg har troen på at unge kan reise seg og være et vitne for Jesus i den tiden vi lever i. Halleluja. Og stå for evangeliet. Stå for Guds ord. Og det er jo ikke underholdning vi holder på med. Det er ikke seminarer. Det handler ikke om selvfølelse eller hvordan man har det sånn ellers i hverdagen. Det handler om synd, rettferdighet og dom. Det handler om frelse. At vi har en Jesus som døde for våre synder. At vi må omvende oss. For vi kommer ikke til himmelen på frelsen til foreldrene våre. Vi kommer ikke til himmelen fordi at vi har bedt en barnebønn. Men vi kommer til himmelen ene og alene med Jesus Kristus. At vi bekjenner våre synder til han. At han får lov til å rense oss med sitt blod. Så reiser han oss opp. Og så vandrer vi et nytt liv med Jesus. Halleluja. Takk og lov. Amen. Amen. Ja, Jesus. Og så har det kommet inn bønnesedler. Skal jeg lese opp alle, eller skal jeg? Jeg kommer ned lang bønnesvettel her, og det ber for en kristen familie som har kommet veldig trist ut. Og står så, eller lese opp og utlevere en hel familie, det har vi ikke lyst til. Men dette brevet her, som vi skrevet her, for at vi skal, det må vi ta helt på våre hjerter når vi ber her til å få over denne situasjonen. For det er mange som har opplevd igjen inn her i Norge. Det er veldig mange triste skjebner som er kommet. Men en ting er i hvert fall sikkert at dette brevet som er skrevet her, skal Gud svare på. Ja, men vi behøver ikke utlevere hvordan situasjonen er, for det er mange som opplever dette her i dag. Og derfor skal vi be for dette, altså for han som har kommet veldig trist ut. Amen. Amen. Så står det, be for en 17 år gammel jente som er døden nær på grunn av flere år med alvorlige spiseforstyrrelser. Be om helbredelse for denne skjønne skatten og kraft og styrke til fremtiden, til familien. Og så står det, be for en med alvorlig sykdom. Be for, jeg klarer ikke helt å lese hele her. Men Jesus ser det, takk og lov. Så leser vi siste, så står det, be for min far som ligger på sykehus med alvorlige hjerteproblemer. Be for helbredelse. Gud ser og vet alt. Tror på forbønn. Amen. Skal vi reise oss, og så har vi sikkert bønnebegjær noen å være av oss. Ja, jeg takker og priser deg, Herre. Takk at du er midt iblant oss her i kveld, Herre. Takk at du ser bønnesedlene, Herre Jesus.
Takk at du ser til familien her som lider den nøden, Jesus. At du kan se inn i livet og at du er løseren, Herre Jesus. Jeg priser og lover deg. Og takk at du ser til denne 17 år gamle jente, Herre. Takk at du er mektig til å løse ut, Herre Jesus. Jeg priser og lover ditt hellige navn, Jesus. Takk at du kan tale inn i hennes liv, Herre Jesus. At du kommer med legedom og frelse, Herre. Jeg priser og lover deg at du er den som skal gjøre det. Og at vi kan stole på deg, Herre Jesus. Så vil du løse ut. Jeg priser og lover deg, Herre Jesus. Takk at du ser til møte i dag, Herre Jesus. At du ser til hjertene. At du taler til hjertene, at du går mellom benkeradene, Herre Jesus, og overbeviser mennesker, Herre Jesus, så de bøyer seg for deg. Og jeg priser deg at frelsen en og alene er hos deg, Herre. Takk og lov i ditt dyrebare hellige navn. Amen. Amen. Takk skal du ha. Det var godt å høre. Vi skal synge en sang til, men jeg ser på den der diagrammet der, men jeg er ikke noen taler av kollekt, men jeg vet i hvert fall det er den som gir av et glad hjerte. Han blir rikelig belønnet. Og jeg har opplevd noen ting i mitt liv som jeg ikke kunne tenke meg på en gang, og jeg sa det til Håkon, han begynte å le av meg, men det ble sånn allikevel. Men det er godt å kjenne at Gud har omsorg for oss. Mange ganger, når jeg sa det sist, når vi var her, at når vi reiste fra Tangen mange ganger, og Sally Olsen hadde vært der, og da hadde du ikke mye penger med deg igjen. Det var jo i 60-årene, så det var ikke sånn som det er i dag. De snakker om Norge, et rikt land og alt dette her og det, men det kan vi mange ganger se på kollekten, men nå skal jeg ikke si noe mer om det. Men den som gir av et glad hjerte, for disse møtene her har vi behov av. Uansett hva mennesker sier, og uansett hva de gjør, men Maranata-budskapet og den friheten som vi har, det har Norge, de har behov av dette. Og dere som sitter her, det blir til en stor velsignelse av disse her DVD-ene som blir sendt ut, for det kommer det mange til å skrikke på når de kommer og blir lagt ut på YouTube og de forskjellige. Men jeg sier at jeg er så takknemlig for at jeg kan få lov til å være med og gi til Guds sak, for det er noe som virkelig brenner for. Jeg har vært inne i Oslo nå i et år, og det brenner for meg, for menighetene i Maranata inne i Oslo, for at Gud er begynt, så kjenner jeg det at jeg har stor frimodighet og sier at Gud kommer til å gjøre noe der inne i Oslo, og det er jeg veldig takknemlig for, uten å ta munnen for full. Men jeg blir så inspirert når vi kjenner det at vi går for noe. Vi går ikke, det er ikke for meg selv eller noen andre, men jeg kjenner det at det blir et gemenskap. Og Turi, det er så blitt så glad i det at jeg vet ikke hvilken vei jeg skal snu meg. Men jeg kjenner det denne sånn en glede at vi kommer sammen, og så er det noe som virker til kjærlighet og til omsorg. Og de ba til Gud for deg, og så sa hun det til meg at Ragnar sa, nå må du ta det med ro, for jeg vet at dette her gjelder for noe, sa hun. Men nå har det holdt i snart 3 måneder, og det er jeg veldig glad for. For du ser på meg, når du leser, så kommer det ene, ja, han har hatt det, og hun har hatt det, den har hatt det. Ja, så tenkte jeg, Ja. Da står det at det utvortes menneske går til grunne, men det innvortes fornyes dag for dag. Så jeg gikk i en stol henne i Oslo og satt meg i et bønnemøte der, for det var en fra kontakten fra evangeliesenteret som kom inn. Så satt han seg ned der, og så tenkte jeg, du, nå har du jo vært frelst i over 50 år, og så, ja, skal du jo sette deg i stolen? Men jeg sier, jeg går og setter meg i den stolen jeg. For om mitt legeme går til grunne, så fornyes det andre. Men så skjedde det noe. Og når jeg har hørt på og vært rundt her og snakket med folk, hva Gud, hva den enkelte har opplevd av helbredelser og utfrielser for det ene og det andre, så er det håp for oss alle sammen. Men nå skal ikke jeg si noe mer, men jeg er så takknemlig for at jeg kan si, bli med og gi, for disse møter trenger Norge. Og så synger vi sangen på nummer 230. Ja, du, Annelise, jeg hadde det helt bak i det, og nå skal jeg tenke, nå skal du ikke få si det. Ja, men, du er vel,
Ja, du är jenta vår du. Amen. Terminal. Erik. Vill du eje Jesus som är död och glad och fri?
be for det offer som må komme inn. Vi takker deg, Jesus, for de midler som er kommet inn, Herre. Det skal tjene ditt rike sak. Og derfor vil jeg prise ditt navn, Jesus, for den enkelte som var med og ga. Og du skal rike de velsigne dem igjen i Jesu navn. Amen. Vær så god, Tore. Når dere klapper, så blir jeg redd. Men takk skal dere ha. Takk skal dere ha. Jeg tror på framtiden. For den er ikke organisasjonens, våre hender. Nei, men den er i Guds hender. Det er en organisasjon som kaller seg for det, vet du. Framtiden i våre hender. Det er dårlige saker. Den har spilt fallitt. Opp til dags dato har de ikke klart noen ting. Alt har gått på skjeve, og det blir bare verre og verre. Og stakkars dem når de skal prøve å gjøre fred i Midtøsten. De er dømt til å mislykkes. De har ikke nøkkelen. Men vi vet om en som har nøkkelen. Ikke sant? Han er på møte i kveld. Esaias 22:22. Og jeg vil legge nøkkelen til Davids hus på hans skulder. Og når han lokker igjen, kan ingen lokke opp. Men når han lokker opp, kan ingen lukke igjen. Han venter jeg på. Så kan de streve bort i FN. Så kan de inngå både den ene og den andre pakten. Men du, det holder ikke. Det er en pakt som holder. Og det er Golgata-pakten. Den holder. Prise Gud. Jeg tror på framtiden. E for Erik. Ja, jeg tror at noe snart, snart skal hende. Ja, jeg tror at noe godt er underveis. Han har lovet å åpne himmelens sluser. Og snart så vil det strømme blant oss her. Når Guds folk vil bøye kne og søke Jesus. Med forventning løfter blikket når de ber. Ja, jeg tror at noe snart skal hende. Og ganske snart så ser vi at det skjer. Jeg har lært å prise Gud i med- og motgang. For jeg vet han vil det beste for min sjel. Hver en tårefelt, jeg vet det hvert jeg eier. For jeg ba han se til meg, han ga meg svar. Han har lovet store ting jeg kan fatte. Og jeg venter dem som går på kne og ber. Ja, jeg tror at noe stort snart skal hende. Og ganske snart så ser vi at det skjer. Amen! Og så løfter vi den opp i F-tur. Får vi mer klem på? Hver en dag så får vi nye rapporter om krig og hungersnød på vår jord. Men for Guds barn er det et tegn i tiden. Han kommer snart og henter den som tror. Jeg har aldri sett det lysere for livet. Og selv gjennom skyer grå Amen. David var så syk, så syk, så syk, så elendig, så elendig. Og han brøt ut, og så sa han som så. Hva vinning er det at jeg går i graven? Helbred meg, Herre! Amen. Da vet du hva vi skal synge nå. Ikke sant?
Du omskiftet min klage til dans for meg. Halleluja! Du løste mine sørgeklær. Du kan ikke danse med sørgeklær. Få sørgeklærne av deg. Halleluja! Nå har du sittet så lenge at nå står vi alle sammen. Amen, amen, i G-du. G for Gunnar. G. G for Gunnar. A, det blir høyt. Ja. Du omskifte. Klager til dans for meg. Jubel och fri i min själ, i mitt hjärta jag har en mässa, en som var. Där är jubel och
jubel og fri i min sjel. Det er jubel og fri i min sjel. I mitt hjerte er bare mindre sangen så klart. Det er jubel og fri i min sjel. Ja, det skal bli et herlig møte der i sky. Og så underbart og stor. Når vi møtes ved et herlig syn. I vårt hjerte færet bor. Og sangen gruset skal i stormann. Ikke forstå fall. Sangen så underbart og liv. Og Jesus kjære skal bli en møte der. Står jeg rede hver stund.
Och du ska komma med överänglets röst och med Guds basun. Och vi tror att du ska förvandla. Och du ska sätta allt i rätt skick. Amen, vi gläder oss. Halleluja, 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 halleluja. Han kommer snart. Han kommer snart. Med himmelen i hans gentag. Med himmelen, med himmelen eller dag. Nej, vet om att han kommer snart. Och de tegn som snarlig visar sig, de tror vi på. Ja. Och de fortäller, han kommer snart. Ja, amen. De tegn som stadig kommer sig. Det tar aldrig slut. Han drog mig upp, satte mina fötter på en klippe, la i vår mun en ny sang. Och det var ingen klagesang. Då kan du sitta ner. Amen. Det var en lovsang. Halleluja. Halleluja. Då ska vi slå upp Johannes uppenbaring, kapitel 5. De ordet här, speciellt Noe, det kom för mig då jag satt och hörte på gammal aske. Du kan bli förnyad, alltså ett gammalt möte. För en god del år sedan. Men det är så vidunderligt där. Det finns något som heter den helige ånd. Och det gör att det vittnesbörd du hörte för många år sedan när den helige ånd kommer, så känner du det är lika härligt ända. Och när du läser Guds ord för att gå ända längre tillbaka. När den helige ånd kommer över ordet. Ja, det kan du se. Si. Då blir det härligt och det blir levande. Och så blir det dagsaktuellt. Kapitel 5 uppenbaringen. Och jag så en som satt på tronen som hade en bokrull i sin högra hand. Den var skrivet både in i den och utanpå och den var förseglat med sju segel. Och jag så en mäktig ängel som ropte med hög röst: vem är värdig till att öppna boken och bryta seglen på den? Men det var ingen i himlen, på jorden eller under jorden som kunde öppna boken eller se i den. Då gråt jag sårt. Fordi ingen var funnet verdig til å åpne boken eller se i den. Men en av de eldste sa: Johannes, gråt ikke. Se
Amen. Se! Løven av Judas stamme. Davids rotskudde og ett. La meg ta og referere fra Åpenbaringen 22. Den klare morgenstjerne. Han har seiret. Han kan åpne boken og de sju seil på den. Amen. Johannes på øen Patmos, han var der for Jesu vitnesbyrds skyld. Alene. Ensom, så langt jeg vet. Gud var i ham. Jesus var hos ham. Men der ute på øen Patmos så mottok han åpenbaring etter åpenbaring. Og denne Johannes åpenbaring er skrevet av disiplen Johannes. Og det sies om han. Han skrev i kjærlighet. Han sov i kjærlighet. Han levde i kjærlighet. Og menigheten, den lå på hans hjerte. Det forteltes at selv da han ble veldig gammel, så måtte han på møte. Og hva gjorde de da? De bar ham på møte. For han måtte på møte. Han måtte iblant de hellige ha samfunn med dem. Men nå var han i ensomhet isolert på øen Patmos. Borte var vennene. Borte var menigheten. Og alt var han lengtet etter og elsket, du, nå var det borte vekk alt sammen. Men prise Gud. Takk og lov. Kan være greit å ha den allikevel. Så der han er i ensomhet, du, så går han i sitt hjerte og tenker, hvordan står det til med forsamlingen? Hvordan har de det? Og han var i ånden til stede, og han huska nok sikkert mange av sine nådesøsken, Johannes. Han var en far for dem alle sammen. Men så ble han adskilt. Men da er det at han får se en mektig engel åpenbare seg. Og si, hvem er verdig til å åpne bokrullen og se i den? For i den bokrullen sto det skrevet, og vi som leser vår Bibel, der er det historie skrevet på forhånd. Der står skrevet hvordan det vil gå, både i nåtid og i framtid. Men så står det, som jeg leste, det var ingen i himmelen, det var ingen på jorden, det var ingen under jorden som kunne åpne boken og se i den. Og så kommer det. Da gråt jeg sårt. Og det er ikke det jeg skal slutte med, men jeg bare konstaterer, han gråt sårt. Fordi det var ingen som ble funnet verdig til å bryte seilene, åpne boken og se i boken. Det var en lengsel i hans hjerte. Det var at den forseglede bokrull måtte bli åpnet. Seilene måtte åpnes. Og han hadde en lengsel. Og når det var ingen som var verdig til det, så begynte han å gråte. Og gråte sårt. Og da tenkte jeg på møtet her i kveld. Kanskje det sitter en del mennesker som har fått oppleve, som Johannes her, håpløsheten, ensomheten, isolasjonen, og mismotet kommer. Det var håpløst for Johannes.
Hvorfor? Det var ingen som kunne åpne. Det var ingen som kunne bryte. Det var ingen som kunne se den. Bror og søster, kanskje du opplever nå, eller har opplevd, du gråter fordi at det er noe som har låst seg. Det er noe som er bundet. Og du tenker på fremfarne tider, hvor herlig alt var, hvor underbart det var. Kanskje du hadde nådegave. Kanskje du hadde lovprisningens ånd. Du hadde en tjeneste for Gud, men et eller annet skjer. Og så er det låst. Så er det lukket. Så kommer djevelen og sier, nå er det slutt. Nå kan du gi opp. Og så kommer motløshetens ånd. Og den er fra djevelen. Og den er livsfarlig. Så om du sitter på stolen i kveld og kjenner at det nytter nok ikke på meg. Alt håp er ute. Du får si det. Egentlig så er du i godt selskap. Fordi du er ikke den eneste som har opplevd håpløsheten. Du er ikke den eneste som har mistet saker og ting. Du er ikke den eneste som har blitt isolert. Jeg kan bare ta tre personer i Bibelen. Jakob, far til Josef. Hva skjer? På grunn av sjalusi. Mistenksomhet. Og det finnes sjalusi i dag. Det finnes mistenksomhet i dag. De er i slekt, de. Og de er livsfarlige. Og på grunn av sjalusi så kom brødrene. Og så tok de Josef. Og for å gjøre en litt lengre historie kort. De kastet han i brønn. Reiv kjortlen i stykker. Dyppet den i blodet av et dyr. Sendte den hjem til far. Og hva skjedde da gamle Jakob så dette her? Du, så sa han, et dyr har revet Josef i hel. Han er visselig død. Og så står det så tragisk. Han gråt. Men har du lest hva som står i Salme 126, vers 5? Husk på det. De som sår med gråt skal høste med fryderop. Halleluja. Da allting håpløst var for Jakob, da sa brødrene, pappa, bli med på utsida. Så skal du se vognene som Josef har sendt for å hente deg i. Og den mannen som lå og gråt og sa, med grå hår må jeg fare ned i dødsriket, og alt var svart, håpløst. Josef var død for han. Men takk og lov. Det var ikke slutten. Det ble en happy ending. Han kom på utsiden. Og der på utsiden, der sto vognene av kongelig kvalitet. Og hester av kongelig kvalitet. Og seltøy. Beredt for å hente gamle Jakob. Og hva var det han sa? Det er nok, sa han. Det er nok. Hvorfor kunne si det? Jo, fordi hans Jakobs ånd var jo helt deprimert. Men hans ånd ble opplivet. Da han så vognene. Og så sa han, det er nok. Han lever. Jeg vil dra ned for å se en før jeg dør. Halleluja. Prise Gud. Når alt håp var ute, så kom Gud og ga han tilbake mer enn det han eide. Han var lik Abraham, som det står om. Mot håp trodde han med håp. Amen.
Og vi som sitter på stol her i kveld, vi barn av Abraham. Vi har den samme troens ånd. Halleluja, takk og lov. Og så satt det noen ved Babylons elver også. Hvorfor var de der? For sine synders skyld. Og hva gjorde de der ved Babylons elver? De gjorde det som frafallene må gjøre og kjenner i sitt hjerte. Der satt de og gråt. Hvorfor det? De kom Sion i hu. Og når de tenkte på Sion, du herlige bolig, når de tenkte på Jerusalem og forsamlingen, så satt de ved Babylons elver og gråt. Og kanskje du på møte her i kveld, som helt på utsida, men du har et minne i ditt hjerte om en opplevelse som gjør at du sår på innsida. Du gråter fordi du lengter tilbake, men alt ser så vanskelig ut, håpløst ut. Men prise Gud, det står de som sår med gråt, de skal høste med fryderop. Halleluja. Om djevelen maler svart for deg, du så Gud den samme som fordums tid. Amen, halleluja. Og vi vet det ble forløsning der også. Hopp over til salme 126. Da Sions fanger ventet tilbake, da var de som drømmene. Da fyltes deres munn med latter og deres tunge med jubel. Halleluja, halleluja, halleluja. Bror og søster, Gud venter på deg. Han ønsker å fornye deg. Han ønsker å gjenopplive deg. Han vil gi deg tilbake det du har tapt, det du har mistet, det du trodde var slutt. Gud rik nok. Han fornyer. Halleluja. Prise Gud. Og så var det var fler forresten. Men jeg sier til deg, du som jeg har fått et budskap til i møtet her i kveld, du som føler at alt slutt. Dette møtet til for deg. Det ikke slutt enda. Kanskje det ikke engang har begynt for deg. Kanskje det du har opplevd før bare intet å regne mot det Gud vil gjøre i dag. Det satt en mann i askehaugen. Han ikke bare gråt. Han sa, mitt øye skuer gråtende mot Gud. Og han knytta never til Gud. Han var sinnet på Gud. Gud torde det. Gud torde det. Men hva skjer? Halleluja. Gud kom når tiden var inne på en fantastisk måte. Og gjorde ende på Jobs ulykke, og bygde han opp igjen. Og hans siste dager ble bedre enn de første. Tror du på det? Amen, halleluja. Halleluja, bedre møter kan vi ikke ha enn når det som håpløst, det som umulig, Gud kommer inn og fornyer og bringer deg tilbake. Jobb kom tilbake. Og han skriver en sang. Ved dagens gry, Marias Magdalena sorgfull gikk til graven for å se sin frelser kjær. Og han gjorde det. Og vi kjenner beretningen. Hun var kommet for oss å salve en død Jesus. Men når hun kom der, så var han ikke der. Graven var tom. Men hun skjønte det ikke. Og hva gjør hun? Hun står på utsida av graven og gråter. Og så kommer det en, og hun trodde det var urtegårdsmann. Og så sier hun til urtegårdsmann, hvor har dere lagt ham? Så vis meg hvor han er. Og dere, det mange i dag også, ikke sant? Så står og gråter, de har mistet Jesus. Han har kommet bort for dem. De er ikke der de skal være. Og de finner ikke veien tilbake. Men Gud være takk.
Halleluja. Der står Jesus, og hun kjente han ikke. Men halleluja. Det står i, jeg husker ikke om det er Isaias. Han kaller, han kjenner deg ved navnet, ja, prys jo Gud. Og Jesus kjente så godt Maria, og han sa, Maria. Og straks så kjente hun i sitt indre, halleluja, livet kom tilbake. Og hun brøt ut, Rabbuni! Rabbuni! Så er du da ikke død, men du er levende! Johannes gråt sårt. Jakob gråt. Israelittene gråt ved Babylons elver. Men Gud være takk. Det avslutter ikke på den måten. Da Sios fanger vendte tilbake. Halleluja, da var de som drømmene. Da Maria fikk oppleve Jesus, halleluja, så fikk hun oppleve den oppstandende. Halleluja. Og engelen sier til Johannes her, gråt ikke, Johannes. Nei, gråt ikke. Bror og søster, gråt ikke. Nei, hvorfor det? Åge skriver i denne sangen, og si meg, hvorfor gråter du? Når Jesus seier vant, for deg og meg han full forløsning fant. Så gå, min kjære venn, han som alltid deg forstår, han lever. Han som alle ting formår. Halleluja. Johannes gråt ikke. Se! Prise Gud. Og det ble så godt for mitt hjerte i ettermiddag, dette ordet, se. Vi må få øynene opp, vet du. Amen. Djevelen han forsøker å svartmale. Men vi må få øynene opp. Denne her drengen eller tjeneren, han var så redd for han så bare fiender. Overalt hvor han snudde seg hen, så var det fiender på alle topper. Men Gud være takk, profeten sa, kjære Gud, åpne hans øyne så han kan få se, prise Gud. Og så ble tjenesteguttens øye åpnet. Da ble det en annen melodi. Da ble det en annen tone. Da ble det seier. Han brøt ut. Å, halleluja! De som er med oss, prise Gud, er flere enn de som er mot oss. Se, sa engelen til Johannes. Stopp og gråt. For se, bror og søster, skal du gråte hele livet? Det behøver du ikke. Gud kan omskifte både gråten og klagen din til fornyelse. Og du kan få oppleve gleden i Herren enda en gang. Halleluja. Se. Løven av Judas stamme har seiret. Takk og lov. Amen. Han er løven av Judas stamme. Og hvis du leser om velsignelsen i 1. Mosebok kapittel 49, så står det om en ung løve som er Juda. Og fra rov er du steget opp, min sønn. Hvem våger å vekke ham? Amen. En underbar profesi om han som en dag kom. Amen. Og det er Jesus Kristus. Han er løven av Juda stamme. Og ikke bare løven av Juda. Han er Davids rotskudd og ett. Og hvis du leser Esaias 11:1, så står det om noe veldig sterkt. Men en kvist skal skyte frem av Isais stubb. Det er ikke mye. Det er det som blir igjen når du har hogd treet. En stubb. Kan det komme noe godt ifra Nazaret?
Han föddes inte i Jerusalem, men i Betlehem. Du, det var bara en liten stubb som stod i jorda. Men Gud være tack. En kvist ska skyte fram. Ett skudd ska skyte fram. Och han är löven av Judas stamme. Han är Davids rotskudd och ett. Han är den klare morgonstjärne. Han är skriftenes Jesus. Halleluja. Han är på möte vårt här ikväll. Och han förnyar dig där du sitter. Han genupplivar dig där du sitter. Han gör det gamla till förganges. Och alla ting gör han nya. Halleluja. Löven av Judas stamme. Davids rotskudd vet. Han har segret. Prise Gud. På Golgata. Det ska jag inte ta med, men jag nämner det. På Golgata var han lamme som blev slaktet och med sitt blod köpte oss från jorden till Gud. Men vid uppståndelsen, halleluja, blev lamme förvandlet till löven. Halleluja, halleluja, halleluja! Vi tränger lamme! Vi tränger löven! Vi tränger Golgata! Vi tränger blodet! Vi tränger uppståndelsen! Vi tränger Davids rotskudd och ett! Gråt icke, Johannes! Det är en som är värdig. Och det är löven av Juda. Det är lamme som blir slaktet. Det är han som är på möte vårt här ikväll. Han heter Jesus. Halleluja. Och i breven heter han inte längre Jesus. Men i breven heter han Kristus. Den uppståndne. Halleluja. Den herliggjorte. Och bror och syster, du som sitter här, ikväll kan du möta den uppståndne. Du kan möta Jesus. Du kan få uppleva, halleluja, att dina gråtsdagar är till ände. Och han vill göra alla ting nya. Jag är så, vad ska jag säga, det fryder mig. När jag hör folk komma med budskap. När jag hör det bli tyda. När jag känner friheten i onden. Det är inte allt och allvarligt. Det är på den måten där. Men du, där vår Herrens ånd är Herre, där är det frihet. Halleluja. Och bara öppna då och pris Jesus. Och du ska få uppleva, halleluja, att Herren vill lösa det som är bundet. Och sätta det plaget i frid. Gråt icke, Johannes. Det är en som är värdig och det är han som är lamme. Det är han som är löven av Judas stamme. Halleluja. Han kan bryta seglene. Han kan lösa länkene. Han kan ge tillbaka. Han kan förnya. Och åter en gång ska du gå ut. Står det inte det i Jeremias 30? Ännu en gång. Ska du pryda dig och gå ut i dansen med de glada. Ännu en gång ska du ta harpa ner från vidja och synge lovsang till Herren. Ända en gång ska du bli bygget och jag ska bygga dig, säger Herren. Halleluja. Är det sant? Åh, halleluja. Så när vi nu går in i vårt eftermöte och ska söka Herren, du, så ska vi få uppleva att han ska möta oss. Han har satt oss stävne här på Seljor. Och han önskar att förnya. Han önskar att helbreda. Han önskar först av allt att frälsa din själ. Halleluja. Löven av Judas stamme har segrat för dig. Lammet är slaktet. Och han har gått in i en helgedom som är icke gjort med händer. Och han har funnit en evig förlösning. Halleluja. Han har inte bara vunnit den.
men han har funnet den. Men en slik ypperste prest måtte vi ha. Hellig, uskyldig, ren, opphøyet over alle himler. En som ikke til hver dag trenger til å gå inn. Men han gikk inn i helligdommen en gang for alle. Halleluja. Og fant en herlig forløsning. Halleluja, halleluja. Nå har jeg lyst til at vi skal synge. Hvor musikantene? Der kommer de. Nå skal vi synge denne herlige sangen til Torvid Pedersen. Det den sangen. Han såret for våre overtredelser. Han knust for våre misgjerninger. Straffen lå på ham for at vi skulle ha fred, og ved hans sår har vi fått legedom. Jeg vet ikke hvilket nummer det men den står i Sildrein. Nummer 17. Og mens vi synger den sangen, så kan du komme fram, og vi skal be til Gud for deg. Gud velsigne deg, hvem du enn er. Hvem trodde vel det budskap som vi hørte? Og for hvem ble Herrens arm utrakt? Han skjøt opp som en kvist, ja, som et rotskudd. Det var han som verdens synder bar. Halleluja, halleluja. Nummer 17.